aner vel at tiden flyr, og at timene må gå sin gang før det møtet som jeg har i kveld, når lysene tennes på Karl Johan. En drømmens by i fjerne land, et eventyrsted Samarkand, blir Oslo når vi ses igjen, når lysene tennes på Karl Johan. På måfå rusler vi omkring og ser bak byens slum i skumringsdis, og Stortingsgata blir en boulevard som kunne ligget i Paris. Vi merker ikke timene før morgengry tenner en brann, og når vi så går hver vår vei, er lysene slukket på Karl Johan. Kjære publikum, ta vel imot Oslos ordfører, Marianne Borgen. Kjære alle sammen, spesielt hjertelig velkommen til alle barna som har kommet hit nå i ettermiddag. Nå er det lov å begynne å glede seg litt til jul. Det er i morgen, det er første søndag i advent, og da er det lov å begynne å planlegge for jul. Jula er jo en tid som ikke bare handler om å glede seg til pakker og lage julekaker og gjøre oppgavene ferdig på skolen og gjøre jobben ferdig. Det er også en tid for å ta vare på hverandre. En tid for å ha litt ekstra omsorg for hverandre. Kanskje kjenner du en som har vært syk, en som kanskje er ofte alene, eller en som kanskje har mistet noen som de har vært veldig glad i. Den tida vi går inn i, håper jeg vi skal bruke sammen til å gi hverandre litt ekstra oppmerksomhet. Mange av dere husker sikkert det diktet som Arnulf Øverland skrev i 1929. Det er ganske lenge siden. Han skrev at det er en lykke i livet som ikke kan vendes til lede. Det at du gleder en annen, det er den aller beste glede. Og det å glede noen, det gir oss ofte en litt ekstra god følelse inni oss. Derfor så håper jeg at vi alle sammen i Oslo bruker denne tida til å ta ekstra vare på hverandre. Kanskje også de som du ikke kjenner så godt fra før. Nå skal vi øyeblikkelig ta og få tent alle lysene, og det skal vi gjøre sammen. Fordi det som skjer nå er på mange måter en gave til oss alle sammen. En gave til hele byen. Nemlig det å få lys i alle kriker og kroker, det gjør at vi blir litt ekstra glade i denne mørketida. Men før vi skal telle ned, så må jeg også takke spesielt til det som er Strøksforeningen i Studenterlunden, og alle de som har bidratt til at vi får det så flott her i dag. Jeg vil også takke for det gode samarbeidet som har vært mellom handelsstanden i Oslo, Strøksforeningen her og Oslo kommune,
For det det samarbeidet som bidrar til at vi får oppleve det vi opplever sammen akkurat nå. Og da har jeg til helt til slutt lyst til å spørre om alle barn og alle voksne kan bli med meg og telle ned fra 10 til 1. Og når vi kommer ned til 1, da skal det bli lys. Kan dere bli med på det? Ja. Da begynner vi med 10, 9, 8, 7, 6. Åh, da ble det lys! Veldig flott! Kos dere videre! Takk! En stor applaus til vår ordfører. Tusen takk. Og også til Tiril Heide-Sten. Som åpnet showet med Nora Brokstedts klassiker fra 1990, når lysene tennes på Karl Johan. Mitt navn Øystein Aulien, og jeg leder denne strøksforeningen Studentelunden med det flotte, enkle navnet. Vi en forening som består av hotellene, teatrene, butikkene, restaurantene og alt handel rundt her. Vi har helt siden 1994 jobbet for å sikre at Oslo skal ha en skøytebane, her i Spikersuppa, byens hjerte. Noen av dere har allerede fått servert Spikersuppe fra Grand Hotel eller Hotel Continental. Og til å arrangere dette showet har både det norske teatret, Fernie Jacobsen, Tongruppen, Hard Rock Café jobbet sammen. Selv leder jeg til daglig palet rett bak her. Noe av det magiske med denne isen, er at vi har mange som sørger for at denne fortsatt Norges mest populære skøytebane. Bymiljøetaten drifter den. Frogner Event skal drive skøyteutleien der borte. Kulturetaten gir støtte til Spikersuppa Lydgalleri, som har lydshow og drifter spillelisten i tårnet. Og vi i Strøksforeningen Studentelunden har ansvar for dette show. Vi jobber hardt for at området her skal være flott hele året, hele tiden. Derfor samarbeid viktig. Ingen oppnår alt alene. I dag det også stor julegateåpning i Oslo sentrum, som dette showet en del av. Bak dette arrangementet står alle handlestedene og kjøpesentrene i Oslo sentrum, og det har vært åpning av Vika-terrassen tidligere i dag, og tog oppover Karl Johan. Og klokka 7 i kveld så vil dere kunne oppleve et fyrverkeri utenfor Aker Brygge. Neste jul håper vi på en enda større lysfest og juleåpning, for det så mange som utrolig stolte av denne byen vår. Jeg også på meg et oransje skjerf i dag. Fordi, akkurat som vår ordfører sa, så tenker jeg det viktig at vi også tenker på de som ikke bare gleder seg til jul. Kirkens bymisjon en av mange humanitære organisasjoner i Oslo, som gjør en fantastisk jobb for de mange som lett faller utenfor. Både du og jeg kan også bidra. Vi kan alle glede en som gruer seg til jul. Fordi julens budskap ikke bare handler om gaver. Det handler om nestekjærlighet, omsorg og varme. Vi kan alle bidra til å skape litt fred i hverdagen i det som fredsbyen Oslo. Årets show nærmest en kopi av fjoråret. Grunnen at i fjor kom så enormt mange av dere. Det kom 10 ganger så mange flere enn vi var forberedt på. Og derfor har vi hatt god kontakt med Oslo kommune og den politiske ledelse, der byrådslederens kontor har bidratt med midler til skjermer og bedre lyd for showet. Så vi håper at dere alle kan se og oppleve og høre showet, uansett hvor dere står rundt her. Skal vi komme i gang med showet? Fordi vi ikke hører på meg hele tiden? Ok, da. All right, da går vi i gang. Å gå på skøyter noe vi har gjort i Oslo og i hele Norge i kanskje 1000 år. Men de første metallskøytene kom
I 1850, bare noen år senere, ble Oslo Skøyteklubb etablert. Og der kan alle, om du 4 eller 40, melde seg på skøyteskole. Bare gå inn på sidene til Oslo Skøyteklubb. I år presenterer de Musicals on Ice 10. og 11. desember på Furuset Forum. Og de har her tatt med seg noen smaksprøver fra showet. Det hele starter med Frost. Anna og Elsa, to søstre som valgte hver sin vei i livet. De sier bare, la det gå! The snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them Don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel. Don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. It's funny how some distance makes everything seem small. And the fears that once controlled me can't get to me at all. It's time to see what I can do to test the limits and break through. No light, no road, no rules for me. Neste smaksprøve kommer fra en liten, rødhåret og meget bestemt ung dame. Hun tar oss med inn i hennes verden i søket etter en mamma og en pappa. Her er Annie. For et tunnel. Både grunne liv vi har. Ingen plage. Bare fly. Alle veier. Null og vi. Bare tunnelig. Om du bor på barnehjem, lever du som fattig lem. Magen vår er aldri full. Stri lage. Aldri ut. Bare tunnelig. Her er hver dag en øye kan få føde. Og hver natt den er full av marinin. Virker rart om du skal
kommer en dag i morgen. Du må tro og håpe at i morgen blir det sol. Vi glemmer alt nå i morgen. Plaggene vil jage sen i morgen. Det blir sol. Som dagene i dag er tung og dyster, må du aldri gi opp. Nei, stopp med det. Se, det kommer en dag i morgen. Du må tro og håpe at i morgen blir det sol. Og lykke får vinger, og fremtiden bringer de solstreif vi venter på. Om nå dagen i dag fantastisk. Tusen takk. Til det siste nummeret fra Oslo Skøyteklubb skal vi helt tilbake til 1920-tallet. Og vi skal til New York. Det er dekadent. Det er party. Og det kan være farlig. Siste nummer fra Oslo Skøyteklubb er Gatsby. Still love me when I'm not.
got that fever. Love stupid, I know it. Love stupid, I know it. I know, 'cause I'm a fool in
Mine damer og herrer, dette er Le Patin Libre. Okay, there. It was almost a little watch me skate there. Okay, we're going to try a game. Vi skal ha en liten lek, interaktiv. Vi skal ha tre sanger, og så skal dere hjelpe meg med hvilken sang det er. Så da må jeg må få noen hendene opp i været etterpå, så skal dere gjette hvilken sang som kommer. Should we try the first one? Okay. Thank you.
90-tallet. Er det noen, kanskje noen voksne her? Ja, vi har. Ja, det noen som vifter veldig. Ok. Og det var. Ok, Nirvana! Ok, let's not get injured, guys. Just keep on. Thank you.
er de på isen her allerede i morgen klokka to med en workshop. For nå skøytebanen åpnet for sesongen. Det bare å ta med seg skøyter eller gå inn i skøyteleien bak der og leie skøyter. Her åpent hver dag fra 11 til 9 fram til begynnelsen av mars en gang. Og så det jul i Oslo sentrum. Jul i Vinterland åpent. Paris i julen går. Det bare å ha det gøy. Kos dere. Takk for at dere kom.